Nu ligger Mumi-pappi atter här och slankas här. Han svävar sin atlanjar. Det må være vekkere. Till han där butta solen. Kanskje kjenner han seg sin trett til passar. Han har till hellre kommit igång vid auktionen och ligger och leta så läs. Mumi mamma hei rätt. Mumi pappa dömde i åttjänte hitan och han var sera illa till passar. Men i lötene drömde han en gåan dreim och så läs sa dreimeren ut. En Vitin. Självande, en Vitin. Vitin, hur så tar Mumi-pappa? Vi färrar vi båten till en Vitin. När? Point nu, så kött som vi finner en. Hurra! Mummi mamma! Nu får jag tjej det långt år. Jeg tjejer mig ikke gode. Vi färrar vi båten ut till en Vitin. Alja var hun stortlig. Då är jag skriva något tjocka bok om havet. Eva lest ser du av värst. Ja, om det alltså inte bara snurr som solsätter. Mamma går! Hever Mumi-pappi hugsa seg at det öll skulle færa i bati og det handa Vitan. Aha, og hugsa der öll skipene vi færa suttja ferien mumrikor. Ja, som sikla fram vi. Og så atla pappa seg skriva en stora spennande bok om hav, stormar og skip og sorg. Aha, det er mest han er renset fastan i endeminningen. Tja, du kanskje rett oi, men jeg halte nå til at hun landjesper etter eventuren og eupjången. Ja, hver hever søtt. Hugsa der, vi færa byggfujan og rattelig om vita og en luttlar i odds og bjerga skipen og stormi og ötnar vekkre. Ja, men kvært man vita passa en færa halda til öll familja flyter inn. Han vil ivalest glever til luiva at det kommer i ötna at han må bli revlig anslitt av vita passar og en sånne luttlar i odds. Ja, men det er kanskje just her som fær som jeg velger å vita passar. Ja, sjånande. Mer damreisende vel av ensammatler, mumrikor. Ja, det er jeg pura gløym. Men ikke å landje sen. Nei, for hunden. Det kan være vanda mitt. Du, mumrikor, du ikke eisne å komme vi okkom? Ut i handan einslige Vitan. Ja. I halvtid åkken ligger her. Ha? Hatta? Er du viser at det ikke er en floa? Gåse lengt er det sikli ut av øytena? En er 2 dager, det er vel stomatene. Er det ikke øyla Luidil? Jo, og Karsten nå. Men Karsten, og hvor skal vi finne oss øytene? Ja, det er ikke ringt. Jeg halvtid en av kompassonkelstenen, og som gammal showmauer kjenner man røygen av landet. Gammal showmaver? Ja, jeg er ikke helt unge langt. Du säger showmaver. Tivet av luttla mål. Ja. Gosse lunch skulle vi være øtne. Lunge. Ois, så må vi ta nek måla vi en hetta. Nei, Mumi mamma, hatter ivalest. Men helst bøyranker og øytene. Sjálvande ger att det ut butta fil. Ja, en vita passar man verar. Ein høyersmaver i hever vokset løyve til havet og tåler einsemme, kjesemme og knoss for å hjelpe og leie andre. Hæ? Ja, men er det tusenåtte? Hei, Himmel! Ført ikke heim og pakka nye som hine? Hesa fer mot er klar for kjolven. I atler meg være heima og kvillande. Jeg og annars hørst av mumrikker for eisne vi. Jeg har større oppgaver å takka fri. Og så? Tid du tår bare ikke. Hvor skal du alltid blanda til poi? Simer, helt at jeg blanter meg alltid på i himmel. Ta må være så opp og ned vi tog. Jeg tror helt å kjærle vel å svinja. Tjö, du kan spela teka en åre til okkur som du detter og døy. Og boja til okkur kommer og holde deg opp. Kan de åre rekke bostur? Ja, du kan bare lete deg bjergjega vest. Ja, men om havet med kom og eta med. Det vil boja nu.
Nu ikke tjaura frøyngur, men visser og jeg havar finnes det ikke i hese farvatten. Jeg vant vi får gå an bil. Mummi, mamma, det er jo seina ved. Ja, sånn skund har vi nå heller ikke. Hatt det så tungt, tjata snoddi, ha? Nei, det går ikke funn. Jeg vant det vi bra lunsjepostur, så du kan sta samma flyta inn i Mumi-huset i satøyene, så kan sta anse etter øtlom. Fjolvande. Jeg glemte en krukk av jærbergasyltetøy, en rikva pannekukken av køksbornen. Helt til du orskar ete alt snoddi. Det konkur jeg. Men det er nu ikke alltid sen, så var det bare ilt igjen den her tjukka bjudgetja der. Nu løser vi, du tar atjer opp. Vi damlar bara vid arne, vi får kjøtt, vind i seglene. Men så farvel alle sammen. Ja, farvel snodde, og misla letta vinteren i atter om det får regna. Ja. Litt i arene, ja. Hei! Even øyne stodde meg. Kom i atter, kom i atter. Kvært? Hallo, kom i atter, hallo. Snodde stendra brunni og vattrar. Det var fitt, det var Man høyrer om jeg råpet lansara. Hei, hei, Snodde, hei, hei. Hei! Jeg vil spille på vei. Et nu ikke alt huset! Hivet der lilla moi, han høyrer det ikke. Det er utrolig som han er glad av vi for oss det. Jeg skulle jeg vil ferdig i korsene. Du, mumrikor, lett dere høyre sindra taunlagen nu vi damle ut etter. Nu siklar vi beina kos ut i ødna, er det ikke så, mamma og pappa? Jo, atten rundan, så er hun ei deres skaksigla. Oi, halda vi fram i som og fer, så er vi jo fram med langt i morgen. Ja, kanskje, om man låter som nu i alla natt. Vinter er enn. Det er visst, jeg tror ikke at batterien silde så kjøtt. Heldig du har vi langt for å sutja vita løs i nåt, mamma og pappa? Jeg mener, det kan hoksast, ha? Jo, det er ikke avoksander. Ach, vad det er spennende. Ja, lille mun. Nu stilte jeg av. Han pleier ikke linka så brotteliga. Heldur du vi skulle fære rekk, va? Nei, best man vil få seg en blond. Altså en borte vinteren, jeg vil det så fin se han da vitan i natt. Du køver han av i mjørska, òsner. Hver er stjøttene her? Du, mumrikor, heldur du kanst teka fyrstu vaktena? Sjálvande. Hva nu, lilla moi? Jeg høyrer og sløy, jo. Hva? Jeg halte kom hene. Sars du nekka? Nei, men jeg høyrer. Herra smela gråt, nu har jeg deist det.
Mum på vei vakna. Ai, han blir ikke møy. Du kleirer av nåsen, jammer. Opp vid der, det også løye. Hva sier du, lille møy? Jeg hører rævla løye, jo. Det er jo som et størst skip som bætt i motor okkom. Et skip? Det flyter seg mjørskan, og det kommer nærre og nærre. Men herra møyn, rett av tid. Vi må ikke ha til ångsvekkene. Vi kunne regne ødla råp i kår. Hikk her. Nu er du sent der råpa. Som det størst. Det stevner bætt i motor okkom. Mummi, pappa, hva skulle vi gjøre? Tveit til å nye rett sommer, og så velner vi det beste. Nej, jag vet inte om hon. Nej! Det rendi sjå okkom. Jo, det gjør det da. Hva mener du vi? Det silte bætt i jøkne råri og attestavnen, men det hendte ikke. Skum og sjåslanger. Nei, I nekran du har vi sett nekka lyknande. Månde folk være ombord som baten, no? Jeg halte at det er spøkelseskip. Og spøkelseskip? Det er hoksande. Ongen kjæla bør etter du, og ongen hendi vi rauren og tjåken heldur. Et ekta spøkelseskip, oi! Best man vil sette seg nyr enn løto. Jeg har hørt at om man ser et spøkelseskip, merker det at okkur ringt for at henta. Bare til at spøkelseskip renner og ein til nå ringt. Pura visst. Men hei det vært et vanlig skip, så hei ikke vært velvård tjåken. Det var heppe at det var et spøkelseskip. Ja, således kan man eisen sige. Vi er ikke bensin, det var bare helt stottligt. Ikke hvordan vekker himmelen er. Mjørsten latter. Jeg må være dårlig. Hette vil en gode dager. Her er han. Hei, vakne alt sommer! Vi så ikke Vitan! Nå er vi her! Ja, men solen er langt og risen. Nej, som han är stor. Tapeligt! Vi tar li under ötten i alla natt. Lett du kunne släppa kon land beina vägen. Lett ut arar alle mine menn! Nå færre vi til land! Det var noe ekvelig løye. Hva, Mummi, hva? Bater vika seg ikke nått, eller gosser, Mummi, pappa? Ikke en tomma. Hvor så vi så ikke jås av vita den hina for hva det klarer jo i? Ratt TV2. Vi dotter har sett det. Dette er løye. Han skal vita passar när vi glömt att häntra vitan. Nei, så er det svastlytla møyt. Her glemmer ongen bare så løys. Kanskje ljøse færre. Vi færre gosser i land, så kommer vi sjølve spyrja vita passara. Här är omkring en båte. Ja? Han sitter og fiskar. Han var et ivalest alt om vitan og øytene. Lät dere rekva iver og spyrja han.
God morgon! Näka fåa? Näka fåa? Nei, men det hon att vi ute så tulja. Jo, det visst det är dejligt. Jag huxar ju om det hela mest som jag svär vitan i natt. Tja, det var inte så rejliga. Orsaka, jag har inte. Nei, Vitin lyste ikke i natt. Ha, så han altså glemt at hentran. Ja, men ikke bare i natt. Jeg vil rønt å være aldri seriøs som Vitan. Ja, aldrig. Men Petri vita passar en så? Anken Vita passar øytene. Ha? Får inte? Det Vita vet ikke, men jeg vil kusser aldri se noen Vita passara. Picka tid ötne? Nu. Tu spyrst om när tu. Ja, jag heter Mumi, Partur, Mumi delle. Kommen här, arbetar vi alla familjerna. Fär oss det att du här och öten gör inte arbete. Ja, men komna samla till pertlarna stora avhåverda bok om havet. Här och inte komma till. Så fär till bara hemma där. Nej, stäcka, boja! Mummi pappi, bojan, du stitcher fisken valsignavur. Kom, lät okon räck vid land och fågna morgonmätta bita. Farvel. Altså, fiske med en pura groggy. Jeps! Hik, mummi pappa, en göta gånger bort ner till Vitan. Fralöjt, mumrigor. Lät dem föra nian hit efter vitan och fågna en bita äta. Japp! Fui er alltid så løyen til onker nevne Vitan. Det är inte som du ska blanda dig på i hamse. Du var sånn fugant i ytler første for jeg spurte om Vitan. Okkurs ek vil han løyma vera vi og noen. Nu hällde till mun eller tveit i diablaman. Her allt och grytut. Til kvært? Til orstakar sjåvande. Hallå? Hallå, näka inne? Hæsen hamsen er rett. Her er ikke en livande salebeint. Jag tror det var bara videolådet ditt när stande avlastar. Det har vært pepperratt og er rundt. Og tivet der må jeg si kjørt av hona lete. Nu, snart skal det da. Lutla må i røyn bare rea det. Men man vet aldrig når man virkelig møyna da. Altså for øynene din smakela, du er at man halda fram med sinter av træt. Her kan sige der. Skonta det så sin dörr. Jeg halte jeg vita passar han oppi tårnen enn, men han er sjukra i skibjør og ligger i søngen og ringla seg sammen av pøyne, og jeg vil ikke være mettere å slippe opp i flere måneder, så er han sånn at ikke finnes noe å ete, så helst det bare ikke etter av og noen hovedbein, eller kanskje er han bare råttene av vår borster. Lutla må i noe nå mykje. Ja, ikke møys. Det hade varit en otrolig söva. Ja, du kan spela tägarna vi i båtsna, Tjatar. Nå, hva sa mommi? Hva sier hun? Og hadde var bare sluter og tvatt, snart skal det da. Vi er ikke borte, mommi. Si meg noe du sier. Hver fest du gåe? Jag har just av att det ska få ljus i vitan atter. Nu gör vi att rent så här vi byggvande och så gärna flyttar vi in i vitan öll somul så kött som tillber. Vi skulle vara där nutjo vita passarna här och ötne. Vi skulle lägga passare.
Manda etnast Mumi pappa at få vita natra Luisa. Og hver vita passaren? Manda vera så at han ikke vil passa vitan langur.